Ingen av dem har livstruende skader. Ulykken skjedde ved Svartskogtoppen i 12-tiden, og det oppsto lange køer i begge retninger. Veien var ryddet igjen i 14-tiden. Den ene av bilene som var involvert i ulykken var stjålet, ifølge politiet. Fire personer ble skadet da to biler kolliderte på E18 ved Svartskog i Oppegård i formiddag utenfor Oslo. E18 var stengt i over to timer, og det dannet seg bilkøer i begge retninger. Bilene braket sammen da et av kjøretøyene kom over i motsatt kjørefelt. Alle fire ble fraktet til sykehus, men ifølge politiet skal ingen være livstruende skadet.